på statsbesøk til Norge. Besøket markerer 60-årsjubileet for de diplomatiske forbindelsene mellom Norge og Tanzania, og det første tanzanianske statsbesøket til Norge siden 1976. Presidenten ble i formiddag tatt imot av kronprins Haakon til velkomstseremoni på slottet. Og startet i dag med en offisiell velkomstseremoni på slottet, etterfulgt av kransenedleggelse på Akershus festning og besøk på Stortinget. I kveld deltar Hassan på en gallamiddag på slottet med kong Harald og dronning Sonja som vertskap.